Drømmen min egentlig ganske enkel, for jeg har tre store forbrukslån, og så har jeg ganske mange små. Og håpet mitt var vel kanskje at det ikke kan også få gjort om alle de små til et stort. Men hvorfor er ikke det noe du har gjort selv? Det at dere legger det frem og liksom går gjennom bit for bit, så tror jeg, tror det er lettere da, på en måte. Nei, altså, vi kan jo ikke drylle. Men vi ønsker selvfølgelig å hjelpe dere. Så for at vi skal kunne gjøre det, så må dere skrive under denne fullmakten. Det hadde vært en utrolig stor hjelp og lettelse hvis de kunne sett hva de kunne fått til. Og jeg vet på en måte, uavhengig av hvor mye hjelp vi skulle klare å få fra de, så vet jeg at det er ikke noe problem å fikse. Det går kun på innstilling, egentlig. Ja, hva synes du? Jeg ble litt provosert, hvis jeg kan være helt ærlig. Mm. Altså, jeg synes det virker som de vet litt hva de trenger å gjøre. Men så ringer de også og spør om vi kan komme og gjøre det for dem. Nei, altså, jeg blir ekstremt provosert selv. Hva da? Nei, altså, de har tilkalt oss for å forhandle med renter på lånene deres. Altså, det er helt høl i huet. Hvis jeg ser på listen deres nå, så er dette her ny gjeld. Tror du det er en kreditor som blir med å forhandle ned renten? De har støkket med dette her i mange, mange, mange år.